Han sitter og fisker snøret, ikke skulle ligge her. Jeg må få det inni her, jeg ser det. Og et så glupe er de ikke at de finner ut av dette her, det tror jeg ikke på. Her er sånn som jeg har tatt ut seg for, for folk til å vaske kledene mine, for det kan jeg ikke. Og ikke kan jeg noen ting, egentlig. Vi skal lure dem, skal jeg love dem.